God dag, folkens. Jeg er Tom Inge fra Foss Dronefoto, og i dag så tenkte jeg å ta enda en video om litt sånn fototeknikker og tips og triks. Blant annet så skal jeg vise deg hvordan det går fra dette her til dette her. I videoen i dag så tenkte jeg å vise deg to ting. Det ene er tredelsregelen. Det er hvor du deler inn skjermen i 9 soner, og så følger du de krysningspunktene og sånt. Jeg visste litt av det på julekalenderen 2024, men jeg tenkte å gå litt nærmere inn på hva jeg faktisk mener med det i videoen her da. I tillegg så er det et punkt som jeg egentlig har oppdaget litt på nytt, forholdsvis nylig, og det er det med hvitbalanse. For å få til riktig farger og sånt på videoen din, og litt også på bilder for så vidt, så er det viktig at hvitbalansen er stilt inn riktig. For å få til best mulig farger gjennom videoen her, så tenker jeg vi kan starte med hvitbalansen. Da kan vi bruke et sånt et. Det er et gråfilter. Det ser sånn ut på ene siden, og så er det hvitt på andre siden. Det hvite er forbeholdt litt på vinteren og sånne ting, sånn at snøen blir ordentlig hvit. Og det grå er litt sånn for generell basis, egentlig. Sånn som det gråkortet fungerer, så er det innstillinger inn på de fleste kameraer i dag, hvor du kan stille inn hvitbalanse. Det som er spesielt med et gråkort, er at den gråfargen her, det inneholder ikke noe andre farger. Så det er helt nøytral gråfarge. Derfor blir det også det beste å bruke inn for eksempel en grå overflate som har et innslag av rødt for eksempel, eller blått for den del. Så her er en nøytral farge, og derfor bruker man et grå kort. Jeg skal prøve å vise litt via skjermen på kameraet som jeg tar opptak på nå. Jeg vet ikke hvor enkelt å se, men la oss prøve. Da har jeg noen funksjoner og sånt på høyresiden her. Der kan jeg trykke på funksjonsknappen. Så får jeg opp nederst til venstre her, så får jeg opp hvitbalansen. Her er det kundetilpasset som står på nå. Det er for at jeg har brukt hvitbalansen til et tidligere opptak. Men jeg trykker på Sett. Og så snur jeg den her, sånn at jeg ser hva jeg holder på med. Så skal jeg holde opp gråkortet her. Og da er jeg faktisk nødt til å trykke på skjermen samtidig som jeg filmer med telefon. Det var ikke kjempeenkelt, men det blir sånn cirka sånn. Lagre. OK. Da er den stilt inn på nytt igjen, og den havner på 6100 Kelvin, som er nederst på høyresiden der. Jeg vet ikke om du ser noe stor forskjell på opptakene så langt, men i hvert fall så er fargene endret litt, sånn at hvitbalansen gjengir mer korrekte farger i bakgrunnen på meg her. Og på meg for så vidt, men stort sett i bakgrunnen i hvert fall, siden det er mest fargerikt i bildet akkurat nå. Sånn fungerer altså et gråkort og hvitbalanse. Det går an også å justere hvitbalanse i ettertid på postproduksjon. Men du får det best egentlig ved at du gjør det allerede fra kameraet. Så nå i teorien så skal jeg slippe å endre noe på hvitbalanse og fargekorrigeringer og sånne ting i ettertid da. Eneste er at jeg liker alltid uansett å justere det, fordi at jeg vil ha mitt preg på videoen. Da er vi ferdig med det, så da tror jeg rett og slett jeg bare prøver å pakke det nedi dere væsketing. Da prøver jeg bare å brette sammen på et vis her, sånn at jeg får det i den her. Sånn at jeg får det i den her igjen. Det er ekkelt, vanskelig, og brett å finne riktig antall snurringer rundt seg selv og alt det der, men som regel så går den inn i til slutt. Sånn som det. Når hvitbalansen er justert ferdig, og vi har fått fargene litt sånn som det faktisk er, så kan vi se litt ned på tredelsregelen. Hvis du har lagt merke til det så langt i videoen, det er ikke sikkert du har tenkt over det en gang, men nå er jeg midt i bildet. Det fungerer kjempedårlig. Det er faktisk gjort undersøkelser på om folk fokuserer mer på det som er i midten i bildet, eller hvor man skal plassere seg hen. Folk fokuserer mest på de tredjedelene. Så hvis jeg flytter meg hit for eksempel, så vil det være en bedre innramming for akkurat motivet her, og den scenen som jeg holder på å filme akkurat nå.
I tillegg så ser vi at horisonten er sånn cirka midt på bildet. Det blir også litt feil i forhold til de studiene. Så hvis vi justerer det, så vil vi kanskje ha med litt mer av bakken og forgrunnen. Så hvis vi da kombinerer det med at jeg står litt cirka en tredjedel inn fra høyre siden her, så skal det være et bedre motiv for øyet å følge med på, og det er enklere å fokusere på de viktige punktene i bildet. Naturlig så tenker man kanskje at midten er der man fokuserer, men det stemmer altså ikke. Hvis jeg plasserer meg på denne siden, så er det akkurat det samme egentlig. Det spiller ingen rolle hvilken side du står på. Det blir det samme for øyet å se uansett. Hvis du i tillegg nå ser at hodet mitt er ganske langt opp på den ene siden, da er det for at jeg skal prøve å treffe hodet i krysningspunktet på de linjene i tredjedelsregelen. Men så har du kanskje tenkt at når jeg lager de vanlige YouTube-videoene mine, eller hvis jeg står og presenterer ting, så er jeg faktisk her i midten. Og det fungerer så lenge det er ikke noe annet i bakgrunnen, eller hvis det er et spesielt budskap jeg skal gi, eller hvis jeg skal forklare noen ting, eller hva som helst fra studioet mitt for eksempel. Der er det lys fra sidene, og der er fokuset i midten. Det blir litt annerledes. Så hvis det her nå skulle vært i studioet mitt, og jeg skulle forklart ting her, så hadde jeg ville stilt meg mer i midten, og så hadde jeg ville justert opp kameraet litt igjen. Og så hadde jeg kanskje ville stilt meg her. Da snakker jeg direkte til deg, og jeg fokuserer på informasjon som skal ut. Jeg forklarer ting. Jeg klarer sånn sett å fange oppmerksomheten din likevel, fordi jeg blir så dominerende i midten. Jeg vet ikke om det ser forskjellen på det, men i hvert fall psykologisk og innerst bak i hodet og sånne ting, så er det en stor forskjell på hvordan du stiller inn motivet og komposisjonen i bildet ditt. Uansett om det er video, eller om det er bilder, eller hva enn det er. Det fine med de tingene her, med hvitbalanse og tredelsregelen, er at det kan brukes på all slags fotografering, også på drone. Så nå tenkte jeg å vise deg litt eksempler på hvordan stille inn det her for droner sin del. På droner så har jeg ikke, på min drone i hvert fall, mulighet til å stille inn hvitbalansen i forhold til et gråkort. Men på kameraet som jeg filmer hovedsakelig her på nå, som jeg stilt inn hvitbalansen på, så ser jeg hvilket Kelvin-tall det er som gjeldende. Det kan jeg derimot plotte inn igjen på skjermen på droner. Jeg har det på Pro, så da trykker jeg på der, og så trykker jeg på justeringene der. Og da vet jeg at på kameraet som jeg filmer det her på nå, så havner Kelvin på 6100 på justeringen på hvitbalansen. Da drar jeg ned den der. Da skal det i teorien være samme hvitbalanse på droner som jeg har på kameraet. Da kan vi først og fremst, hvis vi prøver litt video, prøve å se litt hvordan det funker med tredelsregelen her. Da ønsker jeg også å filme, da er det sjøen og fjæra og bakken egentlig som er mest interessant for meg akkurat nå. Himmelen er blå-grå-ish, så litt kjedelig. Det er ikke noe spesielt. Altså, hadde det vært nordlys for eksempel, så hadde jeg ville justert opp sånn at tredelsregelen hadde fokusert mer på himmelen, og at horisonten hadde krysset på den nederste linja på den tredelsregelen. Siden det er bakken jeg skal fokusere på, så gjør jeg det omvendt. Jeg justerer opp sånn at horisonten kommer på ca. en tredjedel. Jeg kan også stille inn sånn at jeg ser tredelsjusteringene på skjermen. Skal vi se. Da har vi under kameraet så har vi noe som heter grid lines. Da trykker jeg på den i midten der. Da får jeg tredelsregelen, og da ser vi at jeg traff faktisk nøyaktig på den øverste linja der når jeg justerte på forhånd. Jeg har jo gjort det noen ganger. Da kan vi for eksempel prøve også å filme litt her da.
Så skal jeg gå over på foto. For da har jeg litt lyst til å prøve et motiv som jeg så for meg tidligere, før jeg begynte med det her. Jeg vet ikke om jeg får det til akkurat sånn som jeg vil, men det er jo bare en måte å finne ut det på. Så ser vi at nå har jeg horisonten på den øverste linja, og så har jeg forgrunnen på den nederste linja. Og så har jeg det treet på attmed der homepoint er. Det har jeg sånn cirka på det krysningspunktet på linjene der. Så det var egentlig tanken som jeg tenkte å videreformidle på dagens video. Jeg håper at tredjedelsregelen ikke ble så komplisert, og at du kanskje allerede har tenkt på den før den videoen her. Og så håper jeg at du fikk en oppdagelse i den hvitbalansejusteringen, sånn som jeg gjorde når jeg begynte med det for noen måneder siden, å se på det. Så jeg håper videoen har gitt deg noe nyttig, uansett hva du ønsker å bruke det til, om det er bilder, eller om det er video, eller bare å leke deg litt fram. Prøv å plassere ting i tredelskryssene. Det hjelper på veldig, synes jeg. Personlige preferanser selvfølgelig, og den beste fotografen er kanskje den som bryter med hovedreglene og gjør litt annerledes. Det var det jeg tenkte å si i dagens video. Har du noen spørsmål eller noe, så er det bare å kommentere under. Send meg en e-post, eller send meg en PM. Spør der du enn vil, så skal jeg prøve å svare på det du lurer på. Og så har jeg et spørsmål til slutt da. Har du funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes.